Hei, og velkommen til en ny vlogg. Halloween spesial. Stram. Nå skal vi ta bak dalvann. Nå begynner vi. Ok, hva er det sånn da? Ja. Ok, Tan. Nå er vi i Tusenfryd. Du kan ta og bare dalvann der ute. Men du vil heller spille. Håkon Bau. Jeg venter på at det bare en eller annen person kommer og tar ut. Så skal jeg kreste på målet. Team Instinct the best, by the way. Sikker? Ja. Ja. Det var morsomt.